Ferrari. Frankfurt, mine damer og herrer. Vi ber dem bli sittende med sikkerhetsbeltet fastspent og vær vennlig å holde midtgangen fri for all håndbagasje til kapteinen har slått av fasen sikkerhetsskiltet og flymaskinen har parkert. Mobiltelefoner kan skrus på når fasen sikkerhetsskiltet slukket. Og hvis du fortsetter videre med innenriksfly bestemmelsested, så blir tollbehandling skje på endelig bestemmelsested. Da gjenstår det bare for oss å takke for at dere fløyt med SAS og Star Alliance I dag. Det har vært hyggelig å ha med ombord, og vi ønsker velkommen tilbake til oss neste gang vi skal ut og fly. Vi ønsker en fortsatt god dag I Frankfurt, eller en god tur videre til de som skal det. Vi sier takk og farvel.